tror vi kommer av gårde I det fjerde forsøket. Hoppedivisjonen handler om V75-3 med 3 One by One som favoritt. En del betrodd også nummer 77 Soon. Vi I gang med Espen Sparebanks løp I hoppedivisjonen for varmlåts kjapp etter 2 fot og linn, så utenfor 4 Sibylla lenger ut 6 Daisy holder I. Innvendig så 1 Karisma på Roline, deretter så har vi nummer 5 Charmy. Deretter 3 Sius, nummer 3 1 by 1 som begynner seg midt I feltet, 1 Karisma på Roline galopperer. 2 fot og linn serveringen, 6 Daisy holder I det overtar, 3 DST 4 Sibylla, deretter 1 Karisma på Roline. Roline ned igjen innenfor den nummer 5 Charmy, deretter 3 one by one, deretter så har vi de pretty cowboyle. 6 Daisy holder I med en 2 fot og lins I ryggen, vi kommer opp til første 5 som åpnet etter, det ble såpass som 14. Innan galoppen var 9 Taste Energy, det 6 Daisy holder I der fremme. Her bak seg 2 fot og lins, bak den 4 Sibylla, bak den 5 Charmy. Uten rygg nummer 1, Karisma Broline, han utvendig på 3, one by one favoritten, tredje utvendig I nummer 8, Bella La Stella. Bak den 12, I Love Stasis Mum, som bak seg en av 14, Rotin BR. Sjette innvendig sitter nummer 7, Sius Soon, opp til felt igjen nummer 8, nummer 9, The Taste of Energy. 6, Daisy Hallryd der fremme, Daisy Hallryd som nærmest har 1, Karisma Broline, de første 1000 gjør dempet til 18 blank, kjørt 22,500 meter. Vi har rundt den igjen av Espen Sparebanks hoppeløp. 6 Daisy Hallryd bygg der fremme. 1 Karisma Broline er utvendig. 2 Fota Linsa leder ryggen utvendig favoritten. 3 One by One. 3 innvendig 4 Sibylla. 4 innvendig 5 Charmy. 5 innvendig 10 Blitty Goblin. 3 utvendig 8 Bella La Stella. Som bak seg 12 Allow Stasis. Man bak den 14 Rotin BR. Bak den 13 Lil Samo. Bak den igjen nummer 9 The Taste of Energy. For den nummer 7 CSU. 6 Daisy holder I der fremme med 2 fotolins I ryggen, 1 Karisma Broline utenfor den 3, 1 by 1 igjen utvendig. Fra køen kommer 13 Lidl Samo, ut I sporene da også med nummer 8 Bella La Stella. 3 1 by 1 også ut I sporene, det 6 Daisy holder I der 1 Karisma Broline der fremme. 3 1 by 1 kommer via sporene 500 meter nå etter 16. Med nummer 6 Daisy Hallryd med en Karisma Broline, 3 one by one, nærmest til ledryggen 2 fot og lins, deretter 4 Sibylla. Vi har sporene forsøker nummer 8 Bella La Stella, 12 I Love Stasis, med 6 Daisy Hallryd, 2 fot og lins I ryggen, nytt mål nummer 1 Karisma Broline, lenger ut så kommer 3 one by one, med sporene nummer 8 Bella La Stella, som angriper 12 I Love Stasis, med kommer ut bra. 6 Daisy Hallryd fortsatt, nummer 3 one by one, overtar et IAVs, forsøker å utfordre 8 Bella La Stella. 3 one by one, 8 Bella La Stella, mellom Vester også 10 Plitty Kobbelander, 8 Bella La Stella, som har vært på vent lenge, vinner nå 8 Bella La Stella, for han 3 one by one, 10 Plitty Kobbelander.